Kjære alle sammen. Hevn, det er noe vi ikke forbinder med lov og rett i et statssamfunn. Vi forbinder hevn med i samfunn som har en svak statsmakt eller en fraværende statsmakt, typisk Afghanistan. Eller med samfunn som for så vidt har en sterk statsmakt, men der statsmakten ikke har noe tillit. Som for eksempel på Korsika, som en del av Frankrike. Eller vi forbinder hevn med samfunn som eksisterer parallelt med statssamfunnet, typisk mafian eller kriminelle motorsykkelgjenger. Men fullt så enkelt er det ikke. Hvis vi tar dette med vår egen samtid, så finnes faktisk hevn som en del av lov og rett i vår tid òg. Hvis vi for eksempel tar strafferetten, så har vi der et institutt som heter retorsjon. Da vil si at hvis jeg lir overlast av typen at det blir slått ned når jeg er ute på byen en lørdagskveld, ja, så kan jeg slå selv tilbake på gjerningsmannen, altså en slå tilbake med samme mynt. For at retorsjon skal være straffefritakende, så må gjengjeldelsen være lik den opprinnelige handlingen. Det må være en proporsjonalitet. Og så er det også begrenset hva du kan gjøre. Hvis noen brekker foten på meg, så kan ikke jeg brekke foten på deg. Da finnes det en øvre grense her. Men det er altså en form for hevn som vi har i vår egen strafferett i dag. Og så finnes det hevn i folkeretten. Der kaller vi det for bellum justum, eller rettferdig krig. Det er et prinsipp som går tilbake til Cicero via Augustin i europeisk rettstenking. Da vil si at hvis noen gjør et angrep på ett land, så kan du svare med samme mynt. Så når for eksempel USA okkuperte Afghanistan, så var det med utgangspunktet i prinsippet om rettferdig krig etter angrepet på The Twin Towers og Pentagon i USA. Så hevn er ikke en ukjent tanke for oss i dag. Men det er ikke det denne forelesningen skal handle om. Denne forelesningen skal handle om hevn historisk sett. Og da er det lett å tenke da at desto sterkere statsmakten blir, desto mindre plass for hevnretten i samfunnet. Og da er den generelle regelen. Men her er det lett å gjøre en feil, nemlig at den ser at statsmakten, desto sterkere den blir, desto mer slåss den for å avskaffe hevnretten. Og det er ikke nødvendigvis det som er tilfelle. I veldig stor grad så går heller statsmakten inn, og så overtar hun reguleringen av den private maktutøvelse, men den avskaffer den ikke. Den gir den til et instrument for statsmakten, i stedet for å kvitte seg med den helt. Og det er det vi skal studere i dag, og hvordan hevnretten ble utviklet opp gjennom norsk rettshistorie. Men før vi begynner med det, så må vi se litt på kjeldene som vi skal bruke. Vi har egentlig ganske rikt med kjelde til norsk mellomalderrett. For det første så har vi det vi kaller for rettsbøkene, den gamle Gulatingsloven og Frostatingsloven. Vi kaller det for rettsbøker og ikke lovbøker, fordi de inneholdt ikke bare lover, men lovregler av ulikt slag. Det vil si at noen av de var gamle dommer som var omgjort til regler, noen var sedvaner som var omgjort til regler, og noen var lovgjeving, der kong og ting i sammen hadde blitt enige om hvordan reglene skulle være. Men vi kaller de altså rettsbøker, for de er mye mer sammensett enn de senere lovbøkene som bare består av kongelig lovgjeving. Disse rettsbøkene, de inneholder et materiale som delvis er ganske gammelt. Noe av materialet i de kan vi med stor sikkerhet føre tilbake til tidlig tusental. Noe materiale kan vi til og med gjette oss til, er eldre, i hvert fall tilbake til 9 og kanskje til 800-tallet. Men samtidig finnes det mye nyere materiale også. Og noen av de reglene vi finner i den eldre Gulatingsloven og Frostatingsloven, de skriver seg sannsynligvis fra midten av 1200-tallet. Og det er fordi, slik vi kjenner den eldre Gulatingsloven og Frostatingsloven i dag, så ble de nedskrevne nettopp på midten av 1200-tallet. Det er ikke først da de ble nedskrevne. Nok så sikkert så fanns de nedskrevne allerede midt på 1100-tallet. Kanskje tidligere, men da vet vi ikke noe om. Men midt på 1100-tallet. Men vi har ikke de bevart komplett før vi kommer ut på midten av 1200-tallet. Den eldre Gulatingsloven og Frostatingsloven var opprinnelig to av fire rettsbøker i Norge. De to andre var for Borgarting og Eidsivating. For vi hadde fire lagtingsområder. Gulating for Vestlandet,
Frostating for Midt-Norge og Nord-Norge, Eidsivating for Indre Østland og Borgarting for området rundt Oslofjorden. Men rettsbøkene for Eidsivating og Borgarting, de har gått tapt. Vi har kun bevart kristenretten fra de to rettsbøkene. Kristenretten utgjorde ca. 10% av reglene, det er et estimat, og omhandlet hvordan en skulle leve som en kristen. Og det var regler som tinget hadde vedtatt, men ikke i samarbeid med kongen, men med kyrkja. Og det er en ting vi må huske når vi er i mellomalderen, så er statsmakten delt. Mellom konge så ordner vi alle de verdslige forholdene, og kyrkja så hadde hånd om de åndelige forholdene i samfunnet. Men begge to måtte altså samarbeide med tinget helt fram til siste halvdel av 1200-tallet, når de skulle lage nye regler. Så den eldre Gulatingsloven og Frostatingsloven er de eldste restkjeldene vi har, og jeg kommer til å bruke de ganske mye i denne forelesningen. Men vi har også en bylov for Nidaros. Alderen på den er veldig vanskelig å si noe om. Vi har faktisk først manuskript som forteller oss noe om innholdet i den byloven, som kan dateres til etter reformasjonen. Og det manuskriptet er heller ikke komplette. Det er samling, litt brukete samlingregler som er vanskelig å tidfeste. Igjen så tror jeg nok at noen kan gå tilbake til 900-tallet, men det er et veldig usikkert estimat. Der finnes det også hemnregler, men bare én. Så vi kommer ikke til å bruke den byloven for Nidaros eller dagens Trondheim i særlig grad. Og så har vi en type samlinger av regler som vi sjelden bruker, og som veldig få oppmerksom på, men som er svært interessante. Og det er gildeskråene. Det er altså ikke lovbøker, det er mer internregulering for gilde. Og gilde er en ganske sammensett organisasjon. I byene hadde vi gilde for de ulike profesjonene. Englands farere, altså de som handlet på England, hadde ett gilde. Tjenestejenter hadde ett gilde, gullsmed hadde ett gilde, og så videre. På landsbygda er ikke disse gildene profesjonsbaserte, men geografiske. Altså ulike bygdelag eller regioner hadde sine gilde. Og hele poenget med gilde var at alle gildebrørene, de hjalp hverandre. Så den som skulle handle på England, hvis han var utrygg, så kunne han faktisk be gildebrødre om å være med og assistere ham på reisen. Eller for en på landsbygden som mistet garen sin i et skred, så kunne han be gildebrødrene om hjelp til å bygge opp garen sitt. Så gilde var en veldig viktig institusjon, og det hadde sine egne reguleringer og sine egne konfliktløsningsorgan. Dessverre har vi bare bevart tre gildeskrå. Det er Trøndelagsskråen. Den skal jeg bruke i dag. Den gjaldt for Maria-gilde i Nidaros, eller dagens Trondheim, og er nedskreven om lag 1300. Og så har vi Gulatingsskråen, den er også nedskreven ca. 1300, den kommer jeg ikke til å bruke, og Onarheimsskråen fra 1394. Men Onarheimsskråen og Gulatingsskråen, det gjelder egentlig det samme gilde, som er Onarheimsgilde på øyet Tysnes i Sunnhordland sør for Bergen. Men det skal jeg altså ikke bruke. Men da ser dere at vi har et ganske rikt materiale, når det gjelder å fastslå hva var norsk mellomalderrett. Og så blir alle disse, i hvert fall rettsbøkene og byloven for Nidaros, det blir avløst i 1274 og 1276 av kong Magnus Lagabøtes landslov 1274 og bylov 1276. Og de er ikke gitt i samarbeid med tinget, de er gitt av kongen. Nå står han frem som en lovgiver, og dette er lovbøke. Og de er ganske sensasjonelle. Det er veldig få konger som klarer å gi riksdekkende lovbok i mellomalderen. Kong Magnus Lagabøte er den tredje av til sammen fire som gjorde dette i høg og sein mellomalderen. Bylov er det litt flere av, så det er ikke fullt så sensasjonelt, men det er ganske sensasjonelt at han klarte både å lage en landslov, altså for de rurale områdene av riket sitt, og en bylov for de urbane områdene i riket sitt. Men da har vi hele da spektere av ulike rettskjelder som jeg skal bruke i dag når jeg snakker om hevnretten og dens utvikling. Det som er viktig med hevnretten er jo at slik vi møter den i den eldre Gulatingsloven og Frostatingsloven spesielt, men også altså i byloven for Nidaros og Trøndelagsskråen, så er hevnretten sterkt regulert. Vi må nemlig skilje veldig imellom en hevnrett og selvtekt. La meg illustrere da med den mest vanlige hevnregelen som vi har hatt i Europa noensinne, i hvert fall ifølge de skriftlige kjeldene vi har bevart. Regelen er litt kort fortalt om lag slik som dette. Dersom en mann kommer hjem og finner noen til sengs med kona si, eller andre kvinner som er i hans varetekt, så har han rett til å slå mannen i hel der og da.
Den regel finner vi i Gulatingsloven, Frostatingsloven, vi finner den i byloven for Nidaros, vi finner den i kristenretten for borgerting, vi finner den faktisk i nesten alle de svenske, danske og islandske lovbøkene, vi finner døme på den i Spania, i Italia, i Tyskland og i Frankrike. Den ekstremt utbredt hemnregel, og den var i alle fall i bruk til godt ut på 1200-tallet og kanskje enda lenger. En kan altså straffe den, så driver hun med en seg og kona, eller andre kvinner i ens varetekt. Hvem disse kvinnene i ens varetekt var, da varierer. Det da store variasjoner. Etter kristenretten for borgerting, altså området rundt Oslofjorden, så var det 17 kategorier ulike kvinner en kunne hevne seg på den måten. Mens i enkelt av andre lovbøker så er dette redusert til 3. Så da vi ser her er hvordan hevnretten, eller denne regelen, opprinnelig nok var myntet på etterfaren, som har et stor mengde kvinner som han har et ansvar for, så er hans varetekt, til familiefaren. Så da, på mange måter så illustrerer de ulike variasjonene av regelen en utvikling fra et ettersamfunn til et statssamfunn. Men det var ikke det jeg skulle snakke om nå. Poenget her er selvtekt versus hevn. Legg merke til at når denne mannen kommer hjem og finner noen til sengs med kona si, så kan han slå ihjel den som han finner til sengs med kona. Ingen andre. La oss tenke oss at mannen blir rasende. Han slår ihjel den som han finner til sengs med kona. Deretter samler han i sammen menn, reiser til mannen sin gard, dreper alle han finner, kvinne, barn, tjenestefolk, alle. Deretter dreper han buskapen, så brenner han ned huset, og så strør han salt på markene. Da vil være selvtekt. Da finnes det ingen grense for selvtekt, anten hvor langt de eier makt strekker. Da vi ser i denne regelen, som vi finner altså i Gulatingsloven, Frostatingsloven, byloven for Nidaros, og i kristenretten for borgerting, det at hevnretten er begrenset til å drepe gjerningsmannen. Det innebærer 2 ting. Det første er proporsjonalitet. Du kan altså ikke drepe noen utover, slik at hevnen din går utover den skaden du har lidd. Nå er det nok noen av dere som tenker at det er jo litt pussy, fordi her hevner du jo ikke et drap. Du hevner rett og slett deg på noen som du har vært til sengs med kona di, eller andre kvinner i din varetekt. Men da må vi forstå at individforståelsen i mellomalderen er en helt annen enn i dag. Og det verte er jo forelesing, og det har ikke tid til å gå inn på i detalj, annet enn å si at vi kan lese ut av mellomalderlovene at da en forbinder med en person, det er person sin kropp, person sin ære, kvinne som kan knyttes til person, og eiendommen som kan knyttes til person. Du har hevnrett i alle de tilfellene. Hvis du blir drept, utløser den hevnrett. Hvis noen har seksuell omgang med kvinner i din varetekt, utløser den hevnrett. Hvis noen stjeler din eiendom, utløser den hevnrett. Og hvis noen fornærmer deg på din ære, kaller deg ved navn av et hodyr, tispa, ku, søya og så videre, ja, så kan du også hevne deg med et drap. I den mellomalderske verdensforståelsen er det altså en proporsjonalitet, for når du blir sosialt drept, er det like alvorlig som om du blir fysisk drept. Men det er altså en mellomalderforståelse. Og da ser vi altså at i denne regelen, da noen kommer hjem og finner noen til sengs med kona si, og dreper vedkommende, så er det en proporsjonalitet. Du blir sosialt drept, du dreper fysisk. Og det er typisk for disse reglene vi finner i norsk mellomalderrett, som viser at de har gjennomgått en form for regulering, slik at det ikke er snakk om selvtekt. Det er snakk om en regulært hevnrett, der det skal være proporsjonalitet mellom hevn og gjerning. Det er det ene trekket som vi finner som er helt gjennomgående. Det andre trekket vi finner, det er at når du kommer hjem og finner noen til sengs med kona di, så kan du drepe vedkommende der og da. Hvis vedkommende hopper ut av sengen og springer ut døren og rir sin vei på hesten, så kan du ikke 2 dager etterpå slå vedkommende ihjel. Da er ikke lov. Det er et gjennomgående trekk med alle disse hevnreglene, at hevn må skje på staden. Hvorfor da? Fordi en brukte mye krefter på å individualisere hevn. Det vil si at den du skulle hevne deg på var bare gjerningsmann. For oss er det helt naturlig. Altså, jeg finner noen til sengs med kona mi, da kan jeg jo ikke drepe bror til vedkommende, for eksempel. Eller sønn til vedkommende. Fordi vedkommende er ikke en gjerningsmann.
Men det er fordi vi har en individforståelse som nettopp begynner å utvikle seg på 1100- og 1200-tallet i vår kultursfære. Andre kultursfærer kan det være på andre tidspunkt. Men det er en utvikling som tar veldig lang tid før vi i vår tid har en ekstrem individforståelse. I mellomalderen, og spesielt på 1100- og 1200-tallet, så er det fremdeles en prosess der en prøver å skilje individet ut av etto. For i utgangspunktet så er dette et ettersamfunn. Det vil si at det er etto som tar vare på sine egne. Og du blir identifisert med etto som du er en del av. Det vil si at hvis jeg gjør en forbrytelse om å betale bot for å erstatte den skaden jeg har påført noen, så betaler ikke jeg den alene. Jeg betaler den i lag med etto mi. Slik at brødrene mine, far min, bestefar min, onklene mine, nevøene mine, hele gjengen bidrar i betalingen jo. Og betaler ikke til en enkelt person, men til hele den etto der en person har lidd skade. Da er verdensbildet de har på 11 og fremdeles delvis på 1200-tallet. Og da gjør det jo veldig problematisk å bestemme at det er bare til gjerningsmannen du kan hevne deg. For hevnen, den kunne være på hele etto, slik må vi tenke oss da opprinnelig har vært. Men den har altså regulert dette ned og individualisert hevnen. Jeg sa det gjaldt gjennomgående alle disse lovbøkene, men det finnes ett unntak. Det unntaket finner vi i den eldre Gulatingsloven. Det er kapittel, eller bolk 10, kapittel 37. Der står det at hvis en mann blir såret to ganger, han får et sverdkutt på armen og et sverdkutt over brystet, og han har tatt imot pengebetaling begge gangene, og så blir han såret en tredje gang, denne gangen får han et kutt på kinnet, da må han ta hevn. Hvis ikke, så er han rettsløs. Det betyr at folk kan drive slik og småkutte han uten å ha plikt til å betale noe erstatning. Og er du rettsløs, så er det ikke bare slik at du har ikke rett på å ta imot bot for den typen skade. Du har heller ikke rett til å gifte deg, du har ikke rett til å være vitne. Du forsvinner rett og slett ut av rettssamfunnet. Du er ikke helt rettsløs, fordi folk kan ikke bare slå deg i hel, eller brekke beina dine, eller knekke nasen din. Du har et vern mot den type veldig grove voldshandlinger, men ikke ellers. Hva er det for en regel? Det høres jo helt forferdelig brutalt ut. Er du en pingle og ikke kan drive og ta igjen når de store bøllene plager deg, ja, så er du rettsløs. Enda verre blir det fordi regelen slutter med å si at dette gjelder både for kar og for kvinne. Altså en kvinne som blir såret av store, sterke menn to ganger og tar imot bot, og blir såret en tredje gang, hun må ta hevn. Hvordan skal hun klare det? Men det er fordi vi leser regelen med vår individforståelse. I mellomalderen var det helt opplagt at det var ikke meningen at denne mannen skulle ta hevn, eller en kvinne skulle ta hevn på de som skadet vedkommende tredje gangen. Det skulle etto gjøre. Og hvis ikke reglene var å forstå sånn, så er det jo ingen mening at en kvinne skal måtte ta hevn når hun blir skadet tredje gangen. Sånn at det er den eneste regelen som er en etterlevning av ettersamfunnet. Og som sagt, det var en sentral byggestein, og i utgangspunktet så rekner en etto ut til og med sjette ledd. Ofte er dette beskrevet med 7, og det er fordi en telte sånn 1, og så telte en ledd etterpå, og da ble det jo til sammen 7 når en kom ut til sjette ledd. Og det er derfor også at det vanligste når det gjelder hevnretten knytt til at du finner noen til sengs med kona di, er at det er 7 kategorier kvinner som du har hevnrett for. Og det er rett og slett fordi på et tidspunkt, sannsynligvis i løpet av 1100-tallet, så bestemte han seg for at familie, da var liksom tale 7, da ble familietalet på mange måter, ble styrende. Så etto kunne være ganske stor og omfattende, men gjaldt i hvert fall ut i sjette ledd. Og hvis vi gjør et litt enkelt reknestykke, så er det slik at hvis alle dine tipp-tipp-tipp-oldeforeldres barn lever, og alle får 5 barn, og alle lever samtidig, dette er rent hypotetisk, så etto de på 21 000 personer. Det var aldri tilfelle. Men ett var altså normalt på et par tusen personer. Og derfor så var ett kunne den effektivt være et vern om individet, og opprinnelig vært den som utøvde hevnretten. Men da er blitt regulert. En har altså prøvd å individualisere hevnretten. Det beste eksempelet på den kampen for å individualisere hevnretten, finner vi da som er fortalen til Frostatingsloven.
Egentlig det ikke en fortale i det hele tatt. Den fortalen egentlig jo lov, den, som bare er skreven inn på begynnelsen av det manuskriptet der Frostatingsloven står. Og da, vi kaller den ofte for Håkon Håkonssons nye lov, eller hans fredslov. Den er nok forfattet 1260 cirka, men reglene er mye eldre. Ja, mye, men de går i hvert fall tilbake til 1240-tallet. Noen av de kanskje helt tilbake til 1220-tallet, da vet vi ikke. Så de er blitt samlet på et tidspunkt og skrevet inn i dette manuskriptet cirka 1260. Og det som er interessant er at denne nye loven til Håkon Håkonsson, den har bare cirka 20 kapittel, unnskyld. Og det begynner med å snakke om at en må lovge, kongen må lovge på grunn av hevn, som er et så stort problem i Norge. Og så senere i loven, så kommer det en regel om hevn, det de nå har fortalt om, nemlig at du kan slå ihjel den du finner til sengs med kona di og en god del andre kvinner. Hva er logikken i det? Jo, da Håkon Håkonsson skriver om innleggsvis, er ikke at hevn er et problem i seg selv, men at du hevner deg, ikke på gjerningsmannen, men på ettermedlemmer. Så lenge du hevner deg på gjerningsmannen, og det er jo da denne regelen om hvor handler om, så er hevn fremdeles helt greit for Håkon Håkonsson i 1260. Så dette med individualisering i lag med proporsjonalitet, da var på mange måter et instrument for å gjøre hevnretten overkommelig og tjenlig. Og hva er tjenlig her? Jo, å løse en konflikt. Vi må ikke glemme at hevnretten er et konfliktløsningsinstrument. Det er et alternativ til for eksempel å få pengebot. Jamfør den regel om han som har mottatt 2 ganger pengebot for skadene lidd, som har hevnet seg 3 ganger. Det betyr ikke at hevn var like mye brukt som da betaler en erstatningssum. Snarere tvert imot, jeg tror faktisk at hevn var ganske lite brukt. Men det var fundamentalt viktig. For hvis du skal gå og forhandle om å få en erstatningssum for den skaden du har lidd, så er det veldig godt å ha i bakhånd at hvis du ikke betaler, så hevner jeg meg på deg eller noen i ett av de. Og da var det altså da han prøvde å individualisere. Og da prøver han å individualisere for å gjøre denne hevnretten effektiv i forhold til konfliktløsning. Fordi på en måte så er det veldig klart at kommer du hjem og du finner noen til sengs med kona di og du dreper gjerningsmannen, så har du jo løst konflikten. Han er død, han er ute av verden. Men det kan være situasjoner som er mye mer komplekse enn som så. Og der du ender opp med å hevne deg på ettermedlemmer spesielt, så vil jo du ikke enda konflikten. Du bare ekskalerer den fordi du søker ikke opp gjerningsmannen, men familiemedlemmer som egentlig ikke har gjort noe. Og når individforståelsen forandrer seg, så genererer da nye konflikter. Så det er oppjustering mot den individforståelsen som finnes i samfunnet for å gjøre hevninstituttet fremdeles effektivt, nemlig at det løser konflikter og ikke genererer konflikter. Og da ser vi altså hvordan ikke hevnretten blir forsøkt avskaffet, men den blir forsøkt justert, regulert og tilpasset et nytt samfunn, slik at den kan fortsette å være et tjenlig konfliktløsningsmiddel. Og nå finnes det jo hevnrett av mange slag. Og alle disse hevnrettene, ser vi, blir på den måten regulert og tilpasset, slik at de gjør en tjeneste for den veksende statsmakten, i stedet for å bare forsvinne. For eksempel så har det nok vært en generell regel i samfunnet om at folk tar vare på hverandre. De som opptrer i samme situasjoner er jo ofte ettermedlemmer, og de skal passe på hverandre. Og vi har en interessant regel om det i Trøndelagsskråen. Dette er altså en gildeskrå for Maria Gilde i Nidarosdagens Trondheim, nedskrevet ca. 1300. Det er også interessant med gilde, som jeg allerede har fortalt hva funksjoner hadde, det er jo at gilde litt tar over etter sin funksjon etter hvert som ettersamfunnet går i oppløsning. Så gilder, når jeg sier at de kommer nok på 1100-tallet, så er det da ettersamfunnet begynner å gå i oppløsning, og du må erstatte det med et nytt nettverk som gir deg sikkerhet og trygghet, og da blir gilde. Og hva står i Trøndelagsskråen? Jo, hvis du står i en flokk, og noen kommer og dreper deg, så har de andre du står i lag med, gildebrødene som du er ute med, de har plikt til å slå ihjel drapsmannen. Han som slår ihjel drapsmannen har til og med krav på lønn ifra de etterlatte for å ha gjort den gjerningen. Og hvis de ikke forfølger drapsmannen og prøver å drepe han, så mister de medlemskapet sitt i gilde. Husk nå at dette er sikkerhetsnettverket ditt.
Hvis garnet blir tatt av et skred, så er det gildebrødene som kommer og hjelper deg å bygge den opp. Er du ikke i et gilde, ja, så står du der om å bygge opp garen din alene. Da ble ekskludert ifra gildet var fryktelig alvorlig. Og fortell oss noe om en sånn grunnleggende tanke om at vi skal ta vare på hverandre. Men det vi ser i disse rettsbøkene, Gulatingsloven og Frostatingsloven, er jo hvordan du behelder den regelen, men at den er blitt gjort til et instrument for statsmakten i dens rettshåndhevelse. La oss ta et eksempel til på hvordan disse reglene nok opprinnelig har vært. La oss ta en regel fra den eldre Gulatingsloven. Nei, unnskyld, fra Frostatingsloven, beklager. Regelen handler om noen som bygger et skip inn i en fjord. Og det er et skip som er bygd for at den skal reise på viking. Altså, den skal reise ut og røve. Og vedkommende som bygger dette skipet, begynner å segle ut fjorden, men snur og angriper bygd i den fjorden der skipet er bygd. Han gjør viking i sin egne heimtrakte. Da har alle i den bygda plikt til å ta våpen og slåss mot røverne og slå dem tilbake. Hvis noen skulle nekta å ta opp våpen, typisk fordi de er i slekt med vedkommende som har bygd skipet, husk, dette skjer altså i en og samme fjord. Hvis noen nekter å ta opp våpen, ja, så skal de andre i bygda slå vedkommende i hjel, og hvis de lykkes med å drive vekk vikingene, ja, så skal de fordele eiendommen til han de har slått i hjel. Det er altså ingen instans inne som på noen måte regulerer det som skjer. Det er de selv som bestemmer at han har nekta å slåss, vi slår han i hjel, og deretter deler de eiendommen. Slik er den egentlig ganske lik regelen i Trøndelagsskråen. Altså, det er ingen ekstern instans som vurderer hva dette rettmessig, skjedde det på rett måte, fanns det unnskyldende omstendigheter, etc. Nei, det er en enkel regel uten noen uavhengig tredjepart som intervenerer. Men det er altså en levning, slik regelen i Trøndelagsskråen er da, ifra et gammelt samfunn, ifra et førstatlig samfunn. Da vi ser når staten kommer inn, er at den ikke avskaffer reglene nødvendigvis, men at den gjør det til et instrument for statsmakten. Vi har en regel i den eldre Gulatingsloven som minner veldig mye om regelen i Trøndelagsskråen. Der står det at hvis en person er en del av en flokk, og en flokk er alltid fem personer. Så hvis det står fem personer, og en kommer og dreper en person i flokken, slik at det er fire igjen, da står det at det er bra om de slår gjerningsmannen i hel. Men hvis gjerningsmannen flykter sin vei, ja, da har de plikt til å forfølge han. Og får de tak på han, så kan de ikke slå han i hel. Det er veldig viktig. Dette er jo da prinsippet om at det må skje på staden. Skjer det ikke umiddelbart, så mister du hevnretten. Så du får ikke en hevnrett som varer til du har slått vedkommende i hel. Hevnretten opphører å eksistere når øyeblikket er over. Så når noen blir slått i hel i en flokk, så må de andre i flokken slå gjerningsmannen i hel. Må de springe etter han for å fange han, ja, så øyeblikket er over. Da kan de ikke slå han i hel lenger. Hva skal de gjøre da? Jo, de skal ta han med på tinget, og deretter til en kongelig tjenestemann, og så er det ramse opp hvem kongelig tjenestemann de skal ha tak i, som skal oppbevare han, og da senere ordner det slik at han blir drept. Det interessante her er at de skal ta han med på tinget. Det står ingenting om at tinget skal behandle saken. Det er sannsynligvis ikke en ordinær rettssak i det hele tatt, slik vi forbinder det med forsvar og anklager og så videre. Det som skjer er at de skal bare ta han med på tinget, lyse at han har drept noen i en flokk. Vi så han, og nå tar vi han til en kongelig tjenestemann som skal sørge for at han blir slått i hel. Det er en forsiktig regulering, fordi det gjør at den på tinget kan komme med en protest, hvis det er aktuelt, og slik hindre at denne gjerningsmannen blir drepen automatisk av den kongelige tjenestemannen. Hva type protest kan en tenke seg? Jeg skal gi dere et eksempel. Etter den eldre Gulatingsloven så har du også hevnrett ved tjuveri. Så hvis du på ditt eget tun, altså i mellom huset på garden din, finner en ukjent person med en bylt på ryggen, så kan du slå vedkommende i hel. For da er det en antagelse om at dette er en tjuv. Regelen er jo grei, men den kan være uhyre komplisert. La meg gi dere et eksempel, og nå gjelder det å følge med, for helst er det lett å bli forvirret. La oss tenke oss at en person låner penger hos en annen person. La oss kalle han som låner pengene for A, og han som låner vekk pengene for B. B vil ha en sikkerhet for dette lånet, som ikke egentlig er så veldig stort, så han får en sau av A. Så nå setter A B uten penger, det er A, men han setter med en sau, som han har fått i pant.
Den sauen skal leveres tilbake når summen blir betalt. Disse to karene, A og B, de møtes i byen noen veker senere. A har nå selgt V, han har fått penger, så han betaler tilbake lånet til kreditor. Men sauen kan han jo ikke få, for de møtes i byen, så avtalen at han skal få sauen neste dag når de kommer hjem. Problemet at B er en luring. Han har allerede selgt sauen til C. Så når B sender tjenestegutten sin til A, sender tjenestegutten sin til B og ber om å få sauen igjen, for nå er lånet innfridd, så trekker bare B på skuldrene og sier at «Sorry, men sauen har jeg selv til C, men du får gå ut på jordene hans og hente den». Nå er ikke sauen på jordene, den står inne i et smalere hus, altså et sauehus. Så tjenestegutten går inn i sauehuset til C, tar lammet eller sauen, hiver han over akslene og går ut. Der møter han C. C opplever han som en tjuv og slår han i hel. Er denne tjenestegutten en tjuv i det hele tatt? Vel, etter den eldre gulatingsloven, som her har den eldste regelen, så er saken jo over den. Så lenge denne tjenestegutten hadde C sin eiendom på akslene, det var ikke akkurat en bylt, men det var en sau som lå der, i tunet til C, så kan han slås til hel. Ferdig med den. Men vi kan vel tenke oss at foreldre til denne tjenestegutten og søsken blir ganske irritert, for han har jo aldri meint å stjele. Han skulle bare ta tilbake sauen som A eide. Da er det slik at hevnretten løser jo ikke konflikten, den genererer konflikt, noe vi har vært inne på før. Så du må gjøre denne hevnretten effektiv ved at den løser konflikter og ikke genererer konflikter. Og da har vi en interessant utvikling i Frostatingsloven. Etter Frostatingsloven heter det at hvis du finner noen med en bylt på ditt eget tun, så skal du ta vedkommende med deg til en kongelig tjenestemann, som så skal ta vedkommende med seg på tinget, og så skal han peke ut noen som skal ta denne personen, denne tjuen, ned i fjøro, og så skal han drepes. Så enkelt er det. Så det er ikke noen tingforhandlinger med forsvar og påtale, alle sånne ting. Han skal bare presenteres på tinget. Men da gir han anledning til protest. At noen sier at, ja, men så enkelt er det ikke. Han var ikke der for å stjele. Han gjorde bare jobben sin. Og så kan du få løst saken. Bare sånn for deg av dere som lurer på om jeg har så stor fantasi at jeg kan tenke ut en sånn kompleks sak, så har jeg ikke det. Dette var en sak som ble ført på lagting i Skien i 1511. Og den er altså helt reell, og det var akkurat slik det faktisk skjedde. Hvis noen lurer på hva som skjedde med tjenestegutten, så ble han dessverre hengt som tjuv. Men det er en annen sak. Det var altså ikke en sak om hevn, men det var en sak om tjuveri og dødsstraff for tjuveri. Men det er en annen sak. Da ser dere hvorfor hevnretten måtte forandres, og at du får inn denne tredje instans, opprinnelig bare en presentasjon på tinget, ikke noe rettsak, men bare en presentasjon for å åpne opp for protest, i tilfelle dette var helt feil. Så vi ser at forskjellen på gulatingsloven og frostatingsloven, den er veldig liten. Du kan ikke slå han i hel selv, og man skal slå han i hel. Han skal finne noen som kan drepe han i fjero. Men det skal altså skje etter at du har vært på tinget, der det er en mulighet for å stoppe det hele. I gulatingsloven og frostatingsloven så har du slike utviklingstrekk. For eksempel i frostatingsloven så har vi denne regelen som jeg har nevnt veldig mange ganger. Finner du noen til sengs med kone og de, så kan du slå vedkommende ihjel. Ferdig med den. Du har samme regel i gulatingsloven, men den er litt annen slags. For etter du har slått vedkommende ihjel, så skal du ta det blodige lakene, da må vi rekne med ganske blodig, og så skal du gå på de tre nabogarene med laken i hendene, og så skal du lyse drapet på deg. Og deretter skal du samle folk på tinget der du gjentar denne lysingen. Og så er saken over. Det heter søksmål mot død mann. Men det er igjen, ikke fordi det er så avgjørende hva som skjer på tinget, men du har en forsinkelsesprosess der du en tredje, uavhengig tredjepart, tinget, kan intervenere og stoppe det hele. Du kan ikke gjøre om vedkommende som er død, selvsagt vedkommende er død, men du kan i alle fall i staden for si at her må du betale erstatning, for det var ikke et rettmessig drap, kan noe enn årsakene til da skulle være. Så slik ser vi at de reglene vi finner i den eldre gulatingsloven og frostatingsloven og trøndelagsgråden og kristenretten for borgerting, de viser at den har forsøkt hele tiden å regulere og tilpasse denne hevnretten, og etter hvert innføre en uavhengig tredjeperson, tinget, altså en domstol, som den som skal avgjøre til sjuende og sist om dette er rettmessig, og opprinnelig ikke gjør noen rettssak, men bare et høve til protest, og så skal det bli en rettssak og en hel rettsprosess. Dette skjer først senere, og det er med landsloven av 1274.
Landsloven var altså spesiell i en europeisk sammenheng, for det er et stykke lovgivning. Og da ser det også tilsynelatende ut til at hevnretten forsvinner. For etter landsloven er det ikke anledning til å hevne seg hvis du finner noen til sengs med kona di. Du kan ikke hevne deg på en tju. Du kan ikke hevne deg på den som kaller deg med navn av et hodyr, tispa, røy, søya og så videre. Alle disse reglene er borte. Og i stedet for så er de erstattet med at det skal betales veldig høye bøter. Men fullt så enkelt er det ikke. For det første så må dette ha vært veldig kontroversielt. Vi finner altså ingen av den typen klassiske hevnretter noen sted i landsloven. Og da kunne en si at nå er staten blitt så sterk at den har avskaffet hevnretten. For det første så finnes det fremdeles en hevnrettsmentalitet i samfunnet. Da kan vi nok så sikkert si. Fordi selv om flertallet av landslovsmanuskript ikke inneholder hevnretter, så har vi en interessant regel i en ganske stor andel landslovsmanuskript, altså et mindretall, men et stort mindretall. Og der står det at hvis kongen sine tjenestemenn svikter i å forfølge en brottsmann, den som har lege med kona di, den som har kalt det ved navn av et hodyr, den som har stål eiendom ifra deg, hvis kongen sine tjenestemenn svikter i å forfølge den forbryteren, da kan du hevne deg. Det står altså i et stort flertall av manuskript og må være slik en har oppfattet at ting burde være. Jeg tror ikke det var en del av lovgivningen opprinnelig, men det viser at det fanns fremdeles rest av en hevnmentalitet i samfunnet. Hvor den regelen kommer ifra, da vet vi ikke, men fordi den finnes jo bare i en del av landslovsmanuskriptet. Men interessant nok, sønnen til Magnus Lagabøte, Håkon den 5., som i en periode var hertug på Østlandet, før han senere ble konge over hele Norge, han innførte nøyaktig en slik regel for Hedemarken og Toten i 1293. Den gjaldt bare når landstrykere stal hester. Hvis en landstryker stal en hest, og du slo han og ga han sår som han dø av, så hadde du ikke noe plikt til å betale erstatning, for eksempel. Så han innførte hevnretten for den type tjuveri. Og så har han en senere regel som også gjelder slike ting, der poenget hans er at hvis da drapet du har gjort er et resultat av annen urett som du har lidd, altså da er det ikke hestetjuveri lenger, men det er mer en generell regel, ja, så skal du ikke nødvendigvis dømmes som en forbryter hvis den hevn du utførte var proporsjonal. Og det er jo egentlig den typen tankegods vi senere finner i en del landslovsmanuskript. Og det kan godt hende at det er Håkon den 5. Som faktisk innfører en sånn regel for Hedemarken og Toten i 1293. Senere skulle den også innføres for Ringerike. Og så kan det være at den har tatt den regelen og supplert landsloven med i en del manuskript. Men den forteller noe om en mentalitet som fanns, og at den ikke bare fanns blant folk, men også altså blant hertug Håkon, som senere ble kong Håkon den 5. I Norge. Men da er i så fall en kuriositet for det som jeg er mest interessert i. Det er at fremdeles så fanns det muligheter for hevn, bare litt skjult i landsloven. For det første så opererer landsloven, som har fått så ved tidligere lovet, med ubota mål. Ubota mål, det er gjerninger som du ikke kan bøte for, men du blir automatisk etter en tingdom, så blir du fredløs. Så tinget har ikke noe valg. Er du skyldig i dette, så blir du en fredløs. Da betyr jo at som fredløs så kan du fritt drepes. Så hvis du for eksempel har gjort deg skyldig en forbrytelse knyttet til ærekrenking, den regelen er litt sånn komplisert å lese ut av landsloven, men essensen er rett og slett at hvis noen har kalt deg ved navnet av et hoddyr og du slår vedkommende i hel, da blir du en fredløs. Du blir en fredløs, fordi du har utøvd den hevnretten. Da kan hvem som helst drepe deg, ikke minst da familien til den drepte. Da må du flykte til skogen, du blir en skogangsmann, du blir en fredløs. Det som er interessant i den sammenhengen, det er at kongen bare setter opp et system for å dømme noen. Altså nå er ikke tinget bare et organ for mulig protest, tinget er et organ som dømmer. Men straks etterpå, så slipper kongen taket i hele Sacho. Da er det opp til familien selv og eventuelt hevne seg, slå i hel den fredløse. De har på en måte fått en kongelig godkjenning. Så på sett og vis er altså ikke hevneinstituttet over ut, men du bestemmer ikke selv når du kan hevne deg. Du må få en tingdom, altså en dom, rett og slett i Sacho, før du eventuelt kan hevne deg. Du får en kongelig godkjennelse på det.
Og et interessant trekk ved dette systemet er at vi finner knapt døme på at kongen og hans tjenestemenn henter fredløse ut ifra skogen for å eksekvere ei straff. De er der ute, og da er det opp til familien om de vil slå vedkommende ihjel eller la vedkommende leve der ute som en fredløs. Kongen er bare opptatt av den eiendommen han konfiskerer som har vært i eie til den fredløse. Og dette skal faktisk vare ved til cirka år 1700. Ifra da årstallet av så ser vi at kongen for første gang begynner virkelig å aktivt hente ut fredløse. Før har de altså fått være i fred hvis familien ikke ville hevne seg. Så vi ser at hevneinstituttet finnes faktisk fremdeles. Bare i en annen form og med en kongelig godkjenning, men også altså med en prosess som gir en sikkerhet for at hevn er berettiget, slik at den fungerer konfliktløsende og ikke konfliktgenererende. En annen ting vi finner i landsloven, som er mer en direkte videreføring av det som har stått i eldre lovet, altså Gulatingsloven og Frostatingsloven, da er bruk av våpenmakt for å eksekvere, kan vi kalle det, for å håndheve en dom. Vi har flere eksempler på dette i landsloven. Typisk er arvesak. To brødre krangler om en arv. Den ene broren sitter på en gard som han mener å arve etter foreldre sine, mens den andre broren hevder at den garen er hans. Så er det han som ikke sitter på garen, så arver garen. Men han broren som sitter på garen, han nekter å reise. Da kan han som har fått retten på garen, han kan kreve tingmennene som var med å avgjøre saken til hans fordel, ta med seg sine våpen og drive vekk han som sitter på garen. I så fall så er han som sitter på garen og alle som forsvarer hans rett, de er automatisk utlegd, altså fredløse, og kan fritt drepes. Så det som kongen egentlig gjør er at han sier at hvis du har en tingdom, ja, da har du også autoritet til å håndheve den ved hjelp av privat maktutøvelse, altså ikke at en kongelig tjenestemann, sysselmann vil da ha vært i dette tilfellet, kommer med sine menn og kaster vedkommende av garen, da kan du gjøre selv, og tingmennene skal følge deg. Og det er bare ett av flere eksempel i landsloven på at så lenge du har en tingdom, så har du rett til å bruke maktutøvelse, og til og med drepe folk for å sikre at den tingdommen blir håndhevet. Så her ser vi igjen et eksempel på at kongen ikke for så vidt ser et problem med den private maktutøvelsen, men at den kan brukes i en kongelig tjeneste, men du skal ha denne tredjeparten, tinget, som uavhengig skal avgjøre når det er gyldig å gjøre det, og når det ikke er gyldig å gjøre det. Den type maktutøvelse, den forsvinner i 1687 med Kristian den 5.s norske lov. Det som er interessant med den loven, det er at fredløseinstituttet ikke forsvinner. Det forsvinner faktisk ikke formelt i Norge før 1842. Så lenge så hadde du en slags indirekte hevnrett gjennom fredløseinstituttet. Bare da at de får ca. 1700, så er det stort sett kongen som henter ut de fredløse. En tenker ikke lenger at det er naturlig at det er familien til den etterlatte familien som skal gjøre dette. Men akkurat loven av 1687 inneholder et aldri så lite paradoks i denne sammenhengen. For som sagt, retten til å slå ihjel den du fant til sengs med kona di, den er nærmest universell, i hvert fall i hele Vesteuropa har den funnet i mellomalderen. En av de plassene den fanns heter Jyske lov. Jyske lov ble lagt i 1241 og gjaldt for Jylland, en del av det danske riket. Så det er jo lov for Sjælland, og det er jo lov for Skåne. Jyske lov, den var en premissleverandør for den danske lovboken som kom i 1683. Den var igjen et viktig forbilde for den tilsvarende norske lovboken som kom i 1687. Dermed endte den med den norske loven av 1687 opp med en rad regler fra Jyske lov. En av de reglene var regelen til å slå ihjel den du fant til sengs med kona di. Den ble altså avskaffet med landsloven av 1274, da skulle du heller betale en svær bot, og hvis du ikke betalte bot, ja, da ble du fredløs, og da kunne du drepes. Men nå fikk du en direkte rett så lenge du slo vedkommende ihjel på staden, slik regelen hadde vært i Jyske lov fra 1241 av. Den ble renført i Norge i 1687, og den ble faktisk ikke avskaffet før i 1842. Så sånn fikk vi tilbakeført en av de direkte hevnreglene fra norsk mellomalderrett via dansk lovgivning i 1687.
Dette ble jo selvsagt et stort problem for rettsvitenskapen og professorene som underviste i just, for de skulle forklare hvordan denne regelen skulle forstås. Og en av de mest kjente kommentatorene skrev i 1791 at denne regelen måtte bare forstås som et symbol på at hvis du fant noen til sengs med kronen din, så hadde du rett til å bli veldig sint, men hadde du ikke rett til å slå noen i hel. Regelen skulle altså forstås symbolsk. Det var bare tull. Regelen var meint rent bokstavlig, men de slutta å forstå den bokstavlig på et tidspunkt, for den ble for problematisk, og i 1842 ble den avskaffet. Og på mange måter kan vi si at siden Fredløysinstituttet ble avskaffet, så er det slutten på restene av hevninstituttet i norsk rett, som hadde vært så tydelig, var en viktig del av retten i mellomalderen. Men, og det er da som er poenget med denne forelesningen, det hadde også vært en viktig del av statsdannelsen i mellomalderen og en god stund etterpå. For det er et konflikt mellom stat og hevnrett, men staten i stedet for å avskaffe han, omdannet han og gjorde han til et tjenestemiddel på de ulike stegene i statsdannelsen. Og det var det jeg hadde lyst til å formidle til dere i dag. Tusen takk for meg.